Så interessante taktiske momenter å ta med seg her, og her kommer Emily også i angrep. Har en innleggsmulighet, den ballen har ikke vært ute av spill. Her kommer innlegget, her kommer skuddet, og her kommer 1-0 for Emily og Tromsø. Strålende scoring, det der en liten oppvisning i hvordan man dribler i 85 rated. Smart overstegsfinte som gir han fart ut av finta helt nede ved sidelinja, og så et perfekt innlegg. Det å ri av stormen og få en god start mot Emily. Nå er den planen gått i vasken for Randulle, så nå må han finne på noe helt nytt. Så nå må han bare nullstille så fort som mulig. Ja, da kan han ikke slippe inn her, og det gjør han jo! Og han ler bare Randulle, for han skjønner ikke helt hva det er som skjer, og hva det er som har truffet han. Og det kan bli interessant hvis vi får se reprisen igjen. Spørsmålet om han valgte feil avslutningsteknikk der, Emily. Men, så kommer Brasse sparket! Like utenfor. Han kan jo gamble på at Emily går ut med keeper, som vi ser han erter litt i starten. Ja, han prøver på skuddet, og så holder ikke keeper, og så blir ikke den klarert, men keeper er tilbake. Nei, det blir en komedie av fotballkamp. Han har vært litt uheldig, men det som har skjedd inn i boksen når han har vært i angrep, Randulle, jeg skal gi han det, altså. Ja da, han kunne fort ta... Oi! Dette er lekkert! Fittene! Sebi! Det har vært tredje skåret igjen, og de beit dere! Ja, det var vakkert å se på. Han er jo en shower, Randulle. Men det hjelper ikke det hvis han ikke klarer å få med seg 3 poeng for Odd her. I denne første kampen hvor det står 2-0 til Tromsø. Her kan det bli mer, for her er Emily. Og så klarer ikke keeper å avverge. Og da står det 3-0. Og han må bare le. Og det gjør de for så vidt begge. For de har ikke helt flytt her, Odd, akkurat nå. Og da står det 3-0 etter en god Randulle-periode. Så får han den der i fleisen, og det der er jo et perfekt eksempel på de marginene imot som han snakket om før kampen, for der er han rett og slett uheldig. Noen dager så vil det seg bare ikke, men her kan et mål komme! Oi, det er jo så strålende! Han har banket på døra med avslutninger i hele kveld. Og feiringen står i stil på en måte, men det er jo dette her som er det spektakulære. Se på den avslutningen, rundens mål, kandidat Yngve. Ja, skal du få gå et innlegg her da? De sløste vel litt bort den. Ser jeg at Emily prøver å syke han ut med å... Ja, så kommer nok et mål! Han rager høyest der! Og se så fornøyd han er, og da er det litt grunn til bekymring for Emily. For Randulle, han er absolutt tilbake i dette her. Ja, er det et lite element av undervurdering fra Emilys side? Ikke godt å si. Så er det det med... Skal vi ta den her før jeg... Ja, her er han faktisk gjennom Emily og setter det første, og da må han jobbe litt igjen, Randulle, for å komme tilbake i dette 4-2 sammenlagt Tromsø nå. Her gjør han en ny, ganske grå feil med å spille ut den ballen kort, og deretter mister den så nær egen banaldel. Det er tungt, men... Her er han plutselig gjennom andre veien, og så går den utenfor! Crimea River! Oi, oi, oi! Et skremmeskudd, og se så oppgitt han er her, Randulle. Her kommer finnen, og han stikker gjennom på elegant vis, og så er det en iherdig forsvarsjobb før han spiller den vekk igjen, Randulle. Prøver å slå den langt, og lykkes med det også. Tar den ned på nydelig vis, og så kommer scoringen for Randulle og Odd. Og det er en vakker bakromsball. Han sier han er god på kontringer, og det viser han her. Ja, det her er det man kaller en skikkelig Route 1-scoring. Det er fine detaljer. Som nok en gang mister. Og nå da, nå har du litt folk her også. Spiller den på bakre, Randulle, og så... Ja, hvor er flaksen min? Jeg har ikke noe! Et Tromsø-bein, og hvor er flaksen min, spør han. Mykje dragbacks, vi ser mykje overstegsfinte, skuddfinte, ruletta. Det er klart det er effektivt. Og corneren i stolpen, på innsiden av stolpen, returen. Reddes av keeper, ny retur. Heddes i mål, han kan ikke tro det. Sander Dahle, han føler at det går imot ham igjen der.
Takk for maten, sier han faktisk. Og dermed 2-1 til Tromsø. De må begynne å ta tre poengere hvis de skal ha noen mulighet til å komme seg til sluttspillet. Og da kan du ikke gi vekk ballen til Emily på denne måten, Randulle. Emily går og går og gjør dette veldig godt og smeller den i nærmeste. Og han applauderer for sin motstander der, Randulle. Ja, det der er rett og slett lekkert.